Altså, det å være usikker på inntekter og ikke vite hva som kommer inn, det er en skikkelig vond følelse. Altså, hvis en må ligge med alarmen på hver eneste dag og ikke vite om en skal komme på jobb, om en ikke skal komme på jobb, hvordan skal en få råd til å betale leie? Det er en skikkelig vond, ekkel følelse å sitte med. En må porsjonere penger ut, for det er ikke sikkert en råd. En faller litt utenfor sosialt. Det er jo i hvert fall jeg når jeg begynte på 42% stilling, når jeg endelig fikk det. For en kan ikke være med på alle ting som alle andre er med på, for en har ikke penger til det.